Du hører på bærekraftseventyr med Jørgensen og Pedersen. Bli med på eventyrlig jakt på bærekraftig business. Okay. I denne episoden av bærekraftseventyr, Sveinung, så skal vi snakke om noe ambisiøst, nemlig den objektive og målbare bærekraften. Og for å snakke om det, så har vi invitert en mann som har satt seg for ordet sammen med sine samarbeidspartnere og forsøker å dytte oss i retning av den. Og da snakker jeg selvsagt om Erik Fossum Færevåg, som var initiativtaker og er styreleder for stiftelsen Terravera. Velkommen til oss, Erik. Mange takk. Det, Instagram kjenner meg fryktelig godt, ikke sant? Og vet jo at jeg knapt har en venn. Så du har meg. Har jeg deg. Så du skal slippe å bli vennen min, altså, Erik. Men jeg har fått sånne tips innimellom da, på hvordan få flere venner. Og en av dem var sånn, ikke spør folk hva de gjør på jobben. Spør folk hva de ville gjort hvis de hadde hatt en hel dag fri. Og når jeg titter litt på bakgrunnen og hverdagen din, så tror jeg tror det er litt sånn stykke mellom disse fridagene. Men hvis du skal ta på hæren, liksom. Hva er den ultimate fridagen for deg? Nei, et godt spørsmål. Jeg er liksom sånn enten eller, enten så er det bånn gass og jobber, eller så er det helt av. Så jeg lever regler at jeg prøver å ta meg helt fri om lørdagen da. Og så er det med familie og venner og ja, egentlig noe helt annet enn det som hverdagen er full av, som er Terravera og Disruptive og andre type engasjement. Engasjement, for det er en knagg der, altså nå skal vi slutte med sånne Instagram-greier, og så gå på the real shit, ikke sant, for det er jo på en måte hverdagen, da, det som ikke er lørdager, det er jo derfor du er her i dag. Ja, og det engasjementet da, Erik, det har nå i disse dager primært utløp inn i denne Terravera-stiftelsen, og dere har jo en hårette ambisjon som jeg var innledet med her i starten, nemlig det, og det står faktisk formulert «Our vision is to define true sustainability», altså ekte bærekraft. Og dette er et begrep vi hører ofte når vi snakker med folk som jobber med ESG i finans, når vi snakker om brennende bærekraft, snakker med brennende bærekraftsjeler som er opptatt av bærekraft, så sier de ofte det, men den ekte bærekraften, den virkelige bærekraften. Og hvis du skulle satt ord på det, hva er det vi egentlig mener da, når vi sier true sustainability? Nei, i dag det kan høres flåsete ut å snakke om sann bærekraft, for det er mye som ikke er sann bærekraft. Og så er det også veldig mange gode initiativer der ute, bare for å ta den først. Men det som kjennetegner mye av de initiativene som er at det er top down. Altså det settes mål, det settes fokus på det. Og det gjør at bedrifter begynner å fokusere på det, rapporteringskrav og så videre rundt det. Utfordringen er at disse standardene som er, og den rapporteringen som er, det er ikke alltid det har ordentlig kontakt med virkeligheten. Så det vi gjør på den andre siden er at vi har en bottom-up, hvor vi prøver så godt som mulig å modellere, kaller vi det, lage formular, rett og slett formler som vi kan fylle inn data i, for å beskrive bærekraft. Så et enkelt eksempel er CO2 for et selskap. 90% av CO2-bidraget til et større produktselskap som leverer et produkt, det er gjennom næringskjeden, ikke selskapet selv. Og det å komme til bunns i det er en massiv øvelse. Ikke noe som selskapet selv har kapasitet til å gjøre. De vet kanskje hvem leverandørene sine er, men ikke hvordan de opererer, ikke hvilken energiform de har, ikke hvor de fikk energien fra og så videre. Ikke hvor disse materialene var utvinnet, ikke hvilken type transportmodus som var brukt. Så det er det Terravera gjør. Vi knytter sammen næringskjeden, eller det vi liker å kalle et næringsnettverk, det blir ganske massivt. Og så engasjerer vi akademia til å hjelpe oss med å utvikle modeller eller sammenhenger mellom disse bærekraftsindikatorene. Det er en av de bærekraftsindikatorene, kan være CO2. Og så prøver vi å tallfeste det helt opp til observasjonspunktet, som kan være en bedrift som faktisk har et bærekraftig produkt, men som er vanskelig å vise uavhengig at faktisk er bærekraftig. Så vi er ikke så opptatt av standardene, målsetningene på toppen. Vi er opptatt av å få på en måte sammenhengene mellom data og dataene fram, og enkelt tilgjengelig.
Vi har hatt gleden å diskutere dette her med deg og dere litt over tid, og jeg husker liksom i de første samtalene så sa dere at jeg ønsket å lage et slags Wikipedia. Ja. For bærekraft, jeg vet ikke om du husker det, men det er sånn der, og så kommer du da fra tech-bransjen, det kan vi snakke mer om siden, og der er det enda flere ting jeg ikke kan noen ting om, så har det vært spennende å høre det, ja, og du setter ord på, men dette, er dere fremdeles på den ambisjonen, dette Wikipedia, for der man kan gå inn og søke og få informasjon? Ja, takk for at du bringer opp den analogien igjen, for jeg synes fortsatt at den er god. Altså, Wikipedia er jo prosa, og det vi er i praksis et formular eller et programmeringsspråk for bærekraft. Så, men på samme måte som med Wikipedia, så kan man tenke seg at man går inn på en side, den siden har formler som datamaskiner kan bruke over et API, og hente ut denne informasjonen. Så i stedet for at konsulentbyråer og bedriftene selv skal sitte og gjøre akkurat den samme jobben om igjen og om igjen og om igjen, eller finne opp den kunnskapen for alle produkter og alle tjenester over hele verden, og gjøre beregningen real-time gjennom disse massive næringskjedene, så kan du si at vi er på en måte et slags kjørbart Wikipedia, eller et Wikipedia som kan aksesseres av datamaskiner, og på den måten få ut fakta. Men så lager vi en liten applikasjon på toppen som gjør det enkelt for oss mennesker å se på også. Men beregningene, de er gjort av datamaskinene bak. Og så er vi bare veldig i en tidlig fase nå. Vi fikk akkurat opp plattformen vår i sommer og har hatt noen spennende prosjekter. Men sånn at vi har på en måte er på et konseptnivå der. Men det er i hvert fall mulig nå å gjøre beregninger gjennom næringskjedene på et så enkelt nivå da. Kan jeg stille et oppfordringsspørsmål der jeg kommer til å gå ut på tynn is med tanke på? Igjen. Lars Jakob Tydes Pedersen går ut på tynn is. Dette er mitt modus operandi. Men jeg tenker på det, altså sånn jeg forstår nær sagt de nyere anvendelsene av kunstig intelligens, da, så begynner jeg nå i økende grad å bruke det til å skrive tekst. Jeg har sett noen fine eksempel på det i det siste, der en AI kan gå inn og hente ut informasjon, og på bakgrunn av en eller annen trigger skrive tekst. Og da går jeg ut ifra at på et eller annet tidspunkt vil Wikipedia, det kan godt hende dette har skjedd for lengst, men jeg går ut ifra at en på en måte vil slutte å trenge at folk skal være bidragsytere, altså skrive inn i Wikipedia, men at det er en AI som henter og skraper den informasjonen fra et eller annet sted, og skriver det selv, på et vis. Er det også en ambisjon, hvis jeg har forstått dette rett da, vil det også være en ambisjon her i deres system, altså at denne informasjonen, mye av den vil jo finnes der ute, går jeg utifra allerede, etter hvert vil forhåpentligvis bedrifter åpne mer og mer opp om sine grunnleggende data rundt ja, alt mulig knyttet til produksjon og logistikk og you name it. Er det liksom endelig ambisjon her at disse dataene i en viss forstand, ja, nå hører du at jeg ikke kan dette her, men skal generere seg selv da, inn i et sånt system for å kunne muliggjøre den massive datamengden som jeg går ut ifra vil trenges for å kunne dekke hele dette nettverket av bedrifter og næringstjenene og verditjenene som går imellom der. Vi har fått mange spørsmål og ideer og tanker om hvordan vi skal eventuelt bruke AI til dette, om det kan brukes. AI er jo et veldig vidt begrep, håper jeg å si, også et kanskje overdrevet begrep for mange i dag. Men det å generere tekst og det å generere bilder, sånn som de siste årenes forskning har vist, det har jo tatt i bruken til et helt nytt nivå, og kanskje vist hvilke muligheter som ligger i det. Det som er med Teravera sin ambisjon, det er jo at menneskene i utgangspunktet må sette premissene for dette her. Og det betyr at formularet og på en måte sammenhengene her, det er det menneskene som i utgangspunktet må sette opp, og så kan eventuelt maskiner trenes basert på det etter hvert. Og så er det et annet aspekt ved bærekraft også, og det er at egentlig så inngår veldig, veldig mye informasjon i det. Du kan si du har økonomi på den ene siden, eller kapitalismen på den ene siden, som er en fantastisk oppfinnelse, og som i praksis måler human effort, ganske objektivt etter hvert, ikke sant? Og hvis du ser på et regnskap for et selskap og har drill down helt ned til de små enhetene, så får du mye kunnskap om selskap og aktivitet der. Det du ikke får kunnskap om, det er konsekvensen av de aktivitetene for lokalmiljøet og jorden som helhet. Det er bærekraftsiden. Så det som vi prøver å få til her, er å få ut den informasjonen
av disse bedriftene, om det er gjennom leverandørledd eller internt i bedriften, men å synliggjøre det på en måte som gjør at ikke nødvendigvis konfidensialitet eller IP eller noe brudd på det som bedriftene, på en måte som er en del av bedriftsverdien da, eller for så vidt deres leverandører igjen, trenger å bli synlig. Og det betyr at hvis mennesker skal sitte og gjøre den jobben her, eller hvis AI skal sitte og gjøre den jobben her, basert på åpen informasjon, så tror vi at det går på bekostning av konkurransekraften i bedriftene. Det en dataplattform, eller Teravera kan gjøre, det er å tilgjengeliggjøre de modellene, eller den kunnskapen, for plattformen selv, men ikke nødvendigvis publisere det utenfor. Likevel at informasjonen etter hvert, vi er ikke der enda, men etter hvert kan autentiseres, du vet hvor han kom fra, og kvalifiseres, du vet i ganske stor grad at han er riktig. Gjennom audit nede i næringskjeden, som audits som er satt i systematikk da. Men vi er langt, langt derfra. Det er en tidlig start, men det er et fantastisk spennende initiativ som har fått mye oppmerksomhet over de siste årene, fordi i akademisk miljø også, fordi at vi ser at dette er liksom et svar på mye av den frustrasjonen som er for de som ønsker å komme til et faktagrunnlag. Du sa du skulle si noe helt konkret, og så begynte du her med CO2. Og det er jo veldig konkret, og det er jo noe som griper inn i livene våre og livet mitt nå. Rett over helgen så har jeg en billett med Norwegian, så skal jeg fly til Berlin, og så skal jeg være der en uke med executive-studentene våre på Sustainable Business Strategy. Og så skal jeg hjem med samme flyselskap. Den bærer jeg med meg. Det er jo noe jeg må bære med meg, reisingen min, for å jobbe med bærekraft. Da. Så har jeg plukket opp her at dere har et samarbeid med Norwegian, helt konkret, på blant annet av CO2. Fra disse formlene, og ikke helt Wikipedia skjønner nå etter hvert, for det er mer prosa, men da over i Teravera, disse formlene og beregningene, og det å kunne lære noe av dette her. Da. Når dere nå skal helt konkret jobbe med Norwegian, kan ikke du ta oss med liksom inn i den, håper å si, reisen? Ja, jeg lo litt av min egen blødme, men jeg trekker tilbake, men spørsmålet står. CO2 har jo blitt kanskje noe av det mer konkrete for folk da, ikke fordi at de seg selv er så konkret, for jeg tror når det kom opp første gang for at dette var viktig for kanskje 20 år siden for mange, så tenkte folk CO2, vi puster det ut selv, kan det være skadelig da? Men det viser jo seg at det er. Vi gjør med disse selskapene er at i og med at CO2 og mye informasjon rundt det er tilgjengelig, og mye forskning på det er tilgjengelig, er at vi kan bruke det som et startpunkt med disse selskapene. Så Norwegian og flyselskaper generelt, de har den utfordringen at det er faktisk ganske mye forskning på dette her, men det er en del som er i konflikt med hverandre, og det er også sånn at det er ganske mange variable og avhengigheter for hvilke CO2-tall som kommer ut, utifra hvordan du gjør beregningen og hvor mye data du har. Så hva mener jeg med det? Det er faktisk sånn at det er en debatt om CO2-utslipp avhenger av hvor høyt flyet flyr, hvilke vær det er den dagen, og selvfølgelig type drivstoff, og selvfølgelig type antall passasjerer i flyet, og selvfølgelig type ruter. Men så har du også sånne ting som transport av drivstoff, næringskjeden der, og alle disse parametrene, de henger jo sammen. Så det å på en måte få, kall det ikke langt fra objektivt, men i hvert fall et slags konsensus da, om hvilken CO2-målemetode skal man bruke, og hvordan kan vi gjøre dette her enkelt for andre å plugge inn i sine beregninger, sånn som når du nå, Sveinung, sier at du skal på reise. Hvordan kan du da for eksempel i forbindelse med det prosjektet du har, skrive sin metode i et Excel-ark, eller skrive en formel i Excel-arket, og plutselig så har du full beregning for den ruten med det været i fremtiden for CO2. Og så er det selvfølgelig ikke sånn at hver enkelt person også kommer til å gjøre det, men det er datamaskiner som gjør, kanskje i forbindelse med innlevering av en reiserapport, eller for selskapet som da skal rapportere på dette, sånn at disse beregningene kan gå veldig, veldig mye enklere og lettere.
det som er spennende som kommer fram, Erik, når du snakker her, sant, det er jo, ja, vi begynner med en konkret og en, altså kanskje sånn, i en viss forstand, et av de sånn tydeligere miljømessige fotavtrykkene som næringslivet har da, dette med CO2-utslipp. Sant? Og så viser du likevel kompleksiteten din. Det er jo, det spørs hva høyt flyet er, og det spørs i hvilken... Massivt komplisert. Ja, sant, massevis av ting som spiller inn likevel og gjør det mer komplekst. Men så er det jo mange miljømessige fotavtrykk som er kanskje i utgangspunktet mer kompleks, altså from the get-go. En av bidragsyterne til Terravera-stiftelsen er jo vår gode kollega Aksel Mjøs, som i tillegg til å være finansforsker og handelshøyskolemann om dagen sitter og leder dette såkalte naturrisikoutvalget, som du sikkert vet. Og der kommer jo en inn i alle disse krevende miljømessige problemstillingene knyttet til biologisk mangfold og så videre. Er det slik at dere ser trappetrinn her i kall det kompleksitetsnivå av ulike typer miljømessig bærekraft som dere skal måle? Og hvordan forholder dere i så fall til den kompleksiteten? Ja, et veldig godt spørsmål. Altså dette helt fra starten så måtte vi ta hensyn til det i måten vi bruker plattformen på. Vi har rett og slett angrepet det på samme måte som mye akademisk modellering, med måten mye akademisk modellering gjøres på, type fidelity-nivå kaller det, altså hvor mange variabler, hvilken nøyaktighetsnivå har du i en formel som er etablert, eller som etableres. Så det vi er på nå er, altså bare for å sette forventninger riktig, veldig dårlig rett og slett, men det er et startpunkt. Og det er veldig mye bedre enn mye annet som er der ute, for å være ærlig. Når vi har gjort det studiet, så er det basert på artikler, hvis vi har det, og hvis ikke, så står også kilden til at vi ikke har det. Og de hullene som er, de prøver å fylle med andre engasjement som vi har. Sånn at det som Aksel Mjøs kom til oss og sa, var, og han er en del av Terravera-initiativet også, det er at dette er jo utrolig nyttig også i forhold til kanskje sensitivitetsanalyse, og kanskje enda et steg videre, marginalinvesteringer for å maksimere bærekraft. Altså hvis du tar 1 million kroner, og så skal du minimere CO2 med det over et næringsnettverk, hvor putter du den millionen? Og vi har ikke et mål for oss for å løse det, men applikasjoner på toppen av oss kommer til å komme over de neste 10 årene. Og de trenger et sted å hente den kunnskapen fra, eller hente de faktaene fra. Og det er sykt viktige ting, men verden er, tror jeg, ikke blitt klar over behovet enda, da, hvis du kan si det sånn. Nå begynner på en måte behovet, og de forespørselene vi får, de er mer i forhold til hvordan kan vi forenkle rapporteringen vår. Ja, det kommer vi til å hjelpe til på en god måte med etter hvert, men det er så mye, mye, mye mer som må tas tak i på en underliggende måte hvis dette her skal kunne gjøres effektivt og med høy kvalitet. Jeg bare sitter og tenker litt på den kompleksiteten opp mot den ambisjonen deres, og så slår det meg at vi... Ja, det er flott om vi kan få liksom, detaljene på plass, men jeg opplever jo bærekraftsmessig at vi er ganske langt unna at detaljene er problemet. Det er ganske store, grove løft som må tas. Altså, sånn, så vi satt og hadde en episode som vi nettopp har sluppet med Røde Kors, som driver med tekstilinnhenting og klær, og som sier at vi selger 80.000 tonn med klær hvert år i Norge, og så leveres det inn 35 tonn, og så er det så lite som... Nei, det er ganske mye av det som leveres som faktisk gjenbrukes, da, men det er så stort gap mellom alt det vi kjøper og alt det, og det som blir levert inn, og det er et stort, grovt gap, hvis du skjønner. Og så etter hvert så kan man jo se, jo, her må vi lære mer om den skjorta, og hvor mye plast det er i den, kontra hvor mye bomull, om den kan resirkuleres, og fiberne kan brukes, men det, da er vi ned på et sånn veldig sånn fine-grained på utenlandsk nivå, men så er det jo svære problemer som vi må ta først, og jeg bare føler litt sånn omsorg for dere i at dere setter ambisjonen jækla høyt på objektiviteten, og så blir det kanskje tatt litt, jeg vet ikke, på den objektiviteten og på detaljene, og så er det jo egentlig store, grove løft som må tas først, og dere kan vel så mye bidra til de store, grove løftene, og så kan man kanskje konsentrere seg om disse detaljene etter hvert. Jeg bare tenker litt høyt. Det er helt eksakt riktig, og vi pleier å si det at det vi gjør nå i begynnelsen, det er, vil si, unøyaktig, og det er nærmest bare et forsøk på å lage en modell.
Men hvis du ikke starter, hvis du ikke først lager en skisse, hvis du ikke først begynner å skape på en måte noe rammer da, for et sånt formular, så kommer du ikke i gang. Og som du sier, mye av det er jo også mye bedre enn det andre som ligger der ute. Men vi har en lang, lang, lang vei å gå. Og disse formlene nå, de inneholder kanskje si, to parametre, eller noen ganger bare en parameter. Det kan være sånn som hvor langt dette flyet har flytt. Men det er langt ifra alt du trenger for å gjøre en ordentlig beregning. Så et annet eksempel her er jo elbildiskusjonen, ikke sant? Da må du altså kanskje helst vite hvilken type tørkeprosess som er brukt for tørranoden i elbatteriet når det batteriet blir bygget i et eller annet land. Og hvis det da er et kullkraftverk, så er det noe helt annet enn hvis det for eksempel hadde vært solkraft eller en eller annen energiform. Sånn at, eller for så vidt hvis man hadde teknologi som gjorde at man slapp å tørke det batteriet i det hele tatt. Og så er det den andre siden, når du kjører den hele bilen, hvor kom strømmen fra? Altså, nå er det selvfølgelig ikke sånn at vi måler strøm i hvor det ene elektronet kom fra, men hvor kom energien som ble produsert fra? Hvor var den opprinnelsesgarantien som gjorde at du fikk strøm på bilen din da, eller hvor hadde du valgt strømmen din fra? Så det er masse sånne avhengigheter som vi må prøve å få nøstet opp igjen det hvert, og som kommer til å gi høyere nøyaktighet her, som du sier, Svein, om. Men målet vårt nå er på en måte bare å begynne med en løs skisse av hva dette kan bli, øke antall parametre, og deriblant altså fidelity-nivå, presisjon, og også underliggende data i det. Ja, for det er jo noe interessant med data og adferd, som er jo noe av det vi snakker om her. Hvordan kan dataen endre adferden vår? Og vi er jo innrømt før vi på lufta, Sveinung, at vi skulle jo egentlig ønske at vi drev en fotballpodcast, men det hadde vært mye vanskeligere å overbevise arbeidsgiveren vår om at det var veldig anvendt tid. Så da snakker vi om bærekraftig business, da, for det er jo det vi jobber med. Men nok om det. I fotballen, jeg hørte en podcast nå, der er jo det en interessant sånn datadrevet bevegelse som er pågått lenge. Og en av innsiktene som veldig kom ut av det er jo at ja, det at en har generert så mye data og begynt å raffinere disse dataene og bruke dem for beslutningstakingsformål, det har jo endret både hvordan vi forstår spillet, men det har også endret hva fotballlaget gjør med hensyn til hvilke kriterier har de for å kjøpe spillere, og hvilke kriterier har de for hvordan de velger taktisk å spille, fordi at de har begynt å se på fotballspillet gjennom andre øyne som er informert av data som vi ikke tenkte på før. Så spørsmålet mitt da, Erik, blir jo sånn, tror du at her, ja, kanskje er det allerede i gang, og kanskje vil det bli mer av det jo mer data dere genererer og raffinerer gjennom dette systemet, tror du at noe av dette gapet Sveinung er inne på her kan tettes også ved at bedre informasjon får oss til å se på problemet på en annen måte? Ja, det er det vi prøver å få til med Teravera. Så det som er at det er mye data der ute i dag, men sammenhengen mellom de dataene og ta opp det som er av underliggende endringer i næringskjeden som skjer hele tiden, enten fordi at energiformen byttes eller fordi at produkt endres ned i næringsnettverket, det er vanskelig å få kunnskap om i dag. Det er også vanskelig å kunne selv gjøre endringer og se hva konsekvensen, fordeler og ulemper av det er. For eksempel endre på en dataverdi på en energiform nede i næringskjeden og se hva det utgjør på toppen. Nå finnes det noe andre verktøy for sånne ting, men det er gjerne kompliserte forskningsverktøy og ikke tilgjengelig for allmennheten. Det er altså vanskelig, eller jeg vil si umulig, for bedrifter å bruke det i sin markedsføring. Så det er det Teravera prøver å få til. Og vi tror at det at denne kunnskapen representert med data er tilgjengelig, det vil gjøre at bedrifter kan selge mer av bærekraftige produkter, og gjerne ta en høyere pris for de produktene. Sånn at hvis du har et dokumentasjonsgrunnlag eller et beregningsgrunnlag, og viser at dette her er faktisk et bærekraftig produkt eller tjeneste, så er det noe som du kan vise i plattformen vår, og da gjerne sammenligne med et markedsmiddel eller med andre produkter eller tjenester. Kongen lærte oss nettopp det når han holdt tale til Stortinget, så kom det ut at kongen sa det at det var best å, jeg tror ikke han brukte de årene, men han sa vel noe i den duren å kødde med seg selv.
det var det tryggeste du kunne gjøre, så jeg skal prøve å bruke et kongelig triks da, og så vil jeg gå tilbake igjen til Norwegian her, for jeg litt opptatt av meg selv. Og jeg vet jo i dag, hadde jeg satt meg nå på toget fra Lillehammer og sørover, så kunne jeg brukt og hatt en herlig helg på tog og overnatta litt her og der, og så kunne jeg kommet frisk og rask til Berlin på mandag, forhåpentligvis med et lavere CO2-avtrykk da, og fått mindre kjeft her hjemme for at jeg liksom skal snakke om bærekraft, og så lever jeg på den måten jeg gjør. Og derfor er jeg sånn ekstra nysgjerrig, sånn helt ned på liksom, hva skjer når dere setter det med Norwegian? Et flyselskap, ikke sant? Og jeg er jo kjempeglad for at Norwegian finnes. Det gjør at jeg kan bruke helgen min på andre ting. Jeg kan til og med ha en lørdag, som vi begynte på praten vår med i dag. Jeg skal ha fri i helgen før jeg drar, sammen med familien, som jeg da ikke vil ha fått. Så jeg er litt sånn avhengig av det. Samtidig så er det litt sånn følelse av et sånn nødvendig onde. Ikke sant? Selv på en jobbreise som jeg mener er viktig knyttet til bærekraft. Jeg skal tross alt ikke på fylla denne uka med Lars Jakob i Sydspania. Ikke sant? Så hva gjør dere helt sånn konkret når dere setter ned, når dere skal bygge disse formlene og yte en tjeneste for dem? Hva gjør dere? Kan du si litt mer om det? Ja, det kan jeg gjøre. Vi i Terravera, vi kan ingenting om bærekraft selv. Og det utgangspunktet er ganske viktig, fordi på samme måte som Wikimedia, som er softwaren som kjører Wikipedia, så kan ikke Wikimedia noe om si, faktaen eller kunnskapen i dette leksikonet. Det som Terravera gjør, er at vi lager den dataplattformen, og så har vi næringslivet på ene siden, og så har vi akademia på andre siden av den plattformen. Og helt konkret, et typisk engasjement er at vi får inn en bedrift som sier til oss, kan vi har en utfordring med å enten synliggjøre hvor bærekraftig et produkt er, eller greie å få kunnskap om hvor bærekraftig dette produktet er. Kunne vi jobbet med dere for å få gjort et studie på det? Det vi gjør da, at vi gjør en avklaring med dem rundt hva som er den helt konkrete målsetningen, det de prøver å få til. Og så setter vi i gang et prosjekt med månedlige milepæler, som for hver månedlig milepæl trekker oss i retning av det målet. Og i begynnelsen vil jeg si, det vi stort sett starter med, vi har et kickoff-møte for å før på en måte disse milepælsleveringene starter, og det vi stort sett ender med å konkludere med, at vi lager et enkelt paper på de viktigste indikatorene, hvordan næringsnettverket ser ut rett rundt i umulige kontaktpersoner, fagmiljøer, og det er gjerne levering mot første milepæl. Så gir vi bedriftene mulighet for en enkel modell basert på det i plattformen vår. Og så prøver vi da i første milepælsmøte å definere et godt neste steg med enda mer nøyaktighet. Det kan for eksempel være at vi ser, ok, det viktigste i forhold til de indikatorene som er definert, eller bærekraftsposisjonen her, det er å se mer på hvor får den underleverandøren energien sin fra, hvor får den bransjen energien sin fra, hva er sammenstillingsprosessen? Og det finnes masse forskning og dokumentasjon på, men dette er jo i dag statisk, så å si alt sammen, i forskningsartikler og publisert. Fantastisk bra mye av det, men det er altså statisk. Det vi gjør er at de som vi jobber med på akademisk side, som gjerne i begynnelsen i hvert fall er studenter, de hjelper oss med å dokumentere det og samle den informasjonen, og så ta det inn som beregningsmodeller i plattformen. Og så overleveres dette til bedriftene, de kan publisere det om de vil, om de føler at dette er noe som gir dem en konkurransekraft. Det viktige for oss er at dette er etterprøvbart og faktabasert, uansett hva som blir resultatet. Det er jo det er sånn for open access og open science-assosiasjoner, og den her allmenngjøringen og offentliggjøring av informasjon, som er jo en bra ting her, og det er jo en interessant parallell her til utviklingstrekker på bærekraftsrapporteringssiden, som vi har diskutert i mange episoder i denne serien, og derfor skjønner jeg at så mange ESG-folk er interessert i det dere holder på med. Og et interessant spørsmål her, da. Vi skal ned til Berlin, som Sveinung sier, og et av selskapene vi skal treffe der er Coca-Cola.
de traff vi når vi var der i fjor også, og de mener jeg å huske at de sa seg noe at de hadde 12.240 leverandører eller noe i den duren. Ganske, det skal graves opp noen data der, ikke sant? Og det er klart at disse typer aktører trenger jo tilgjengeliggjøring av informasjon, for som de sa, de kan følge opp en 200-300 av disse her, men de klarer ikke å følge opp alle 12.000 direkte, så de trenger et eller annet system for å få det til. Og så vet vi at noe av det regulatoriske responsen på det har vært at vi skal få ulike typer obligatorisk bærekraftsrapportering av ulike art, og nå er det CSRD og det ESRS og alle disse akronymer som kastes rundt. Og et spørsmål da, Erik, er jo sånn, anser dere for å være i, jeg mener ikke konkurranse med, men i hermet en konkurranse med de utviklingstrekkene, eller er dere i realiteten en slags feeder-mekanisme som kan hjelpe bedriftene med å respondere på disse regulatoriske kravene på en sånn måte at ja, nå kan vi suge data ut her og enkelt tilgjengeliggjøre deg på det formatet, enten det er EU sine rapporteringsstandarder eller det ene eller andre regime som ble eksponert? Svaret er ja. Det er beskrivelsen din. Altså, de skaper på en måte, vi dokumenterer de underliggende dataene her og sammenhengene mellom det, og gir bedriftene mulighet til selv å beregne på det, og selv å bruke det i sin rapportering. Sånn at det blir enklere, mer gjenbrukbart, mer dynamisk, altså mer aktivt, at du kan se hva som er konsekvensen etter hvert av ulike endringer. Og så kontinuerlig forbedring tror vi er ekstremt viktig i et så massivt felt som bærekraft, som egentlig, det er ikke et fag sånn sett i seg selv for oss i hvert fall. Altså dette er jo alle verdens fag, nærmest alle verdens ressurser som er involvert i dette sammen. Så det er jo ingen selskap i verden heller som antagelig er stor nok til å på en måte kunne skape det faktagrunnlaget. Dette er noe en verdensdugnad som må på plass. Og for at det skal brukes begrenset med ressurser på det og ha høy kvalitet, så er kontinuerlig forbedring helt essensielt. Det er det vi prøver å få til. Når man ser unøyaktigheter eller gaps i modellene, så vil man da antagelig etter hvert trigge studier i den retningen, gjøre at, ok, her ser vi at dette her, vi er veldig vi har høy sensitivitet for denne type indikator. Hva kan vi gjøre? Hvilken teknologi må på plass for å forbedre det? Hvilke produkter må vi selge mer av? Hvilke produkter må vi selge mindre av? For Coca-Cola, som du nevner her, som har alle disse 12.000 leverandørene. Så hvis du skal se på fotavtrykket til en forbruker og komme til et høyt nøyaktighetsnivå, så må du få med alle 90-gritty av det som forbruker også. Og da er jo bredden av alle produkter og dybden i næringskjeden er viktig. Sånn at, men tilbake til poenget vi hadde tidligere, vi trenger absolutt ikke å være der i dag. Det er det å starte, få på plass et skisse som er, vil si i begynnelsen, flåset unøyaktig, men vi er i hvert fall på veien mot noe som vi kan jobbe med kontinuerlig forbedring, både på modeller og ikke minst på plattformen vår. Nå begynner jeg å få et bilde i hodet. Jeg spurte om Norwegian et par ganger, og nå inn i Coca-Cola, da, som satt der tre stykker fra toppledelsen i Europa og The Pacific, sånn som de beskrev det. Og det var kun deres fokusområde, det var kun CO2. Så vi snakket ikke med de som jobbet med plast, eller de som jobbet med de sosiale dimensjonene, for det er flere ulike typer grupper. Og de har altså forpliktet seg til Parisavtalen på CO2, hvis jeg husker det riktig, og de snakker om en halvering av CO2-utslippet innen 2030. Det er så enormt stort i utgangspunktet, og de tiltakene som gjøres, selv om de er store, så har det en ganske liten innvirkning. Og en av hovedproblemene de jobbet med var jo sukkerbeten. Altså for det er produksjon av sukker, så det å få flere kunder da over til søtningsstoff og begynne å selge ikke sukrede produkter, vil ha en veldig, veldig stor. Så de hadde noen av disse her som var 150 stykker som de hadde detaljert dialog med, så var det alle de andre, ikke sant? Men skal de gjøre den jobben da? Apropos dette første møtet med dere som kommer og sier, ok, vi er ikke ekspertene på det dere er eksperter på, men vi kan være opptatt av Joen her, som Lars Jakob dro opp i stedet med fotballen, ikke sant? Vi kan se
vad som rører sig hos dere og hos disse i verdikjeden, sånn at vi kan hjelpe dere til å ha bedre samtaler med de 150 som dere følger opp, men også da se de nærmere 12 000 andre leverandørene, fra en skrue inn i en annen maskin, til dekk, til en trailer, til, ja, kan bare tenke deg oss hva som ligger bak der. Så deres da, ikke bare ambisjon, men deres praktiske arbeid, det å sette dere ned med disse gruppene og si, ok, vi kan nå hjelpe dere inn til å nå deres mål ved å få mer oversikt over hva som faktisk skjer og hva slags type oppfølging dere kan gjøre med de enkelte interessentene, leverandørene og så videre. Begynner jeg nå på slutten av denne samtalen å skjønne hva det driver med? Ja, det gjør det. Og litt av utfordringen vår er at det høres mer komplisert ut enn det er, i hvert fall i bruk. Altså, jeg pleier å si at det å forklare et operativsystem også på 70-tallet, det var nok en utfordring. For det var ingen som hadde opplevd problemet med å kjøre en applikasjon en gang, eller flere applikasjoner på en PC. De skjønte ikke at man trengte det. Og dette er litt samme type problemstilling. Nå begynner problemet å komme til overflaten, at vi kan ikke ha massivt med konsulenter som gjør den samme jobben om igjen. Vi skal ha konsulenter igjen, vi skal jobbe med dette internt i bedriften, men vi skal jobbe med de nye problemstillingene, vi skal jobbe med kontinuerlig forbedring, og vi skal se dypere og dypere i næringskjedene, vi skal ha større og større nøyaktighet, og da må vi ha en eller annen måte, et nivå å samarbeide på, og det er Teravera-plattformen. Og avslutningsvis, Erik, så må vi jo nevne at når dette spilles inn, så er det cirka 2 uker til Teravera-stiftelsen sammen med NOH og NOH-alumni skal invitere til en dag i Oslo. ESG fra samtale til handling heter den dagen, og der kan en treffe deg og Aksel Mjøs, som vi har nevnt, og mange andre flinke folk på bærekraftsfeltet, alle fra tidligere gjester her, Tina Saltvedt, Lars-Erik Lund, Runa Kori, Jens Ultveit Mo og enda flere, og der skal dere grave dere ned i dette, og vi er glad for at dere pusher den agendaen videre. Jeg må spørre deg avslutningsvis, er det av og til når du sitter på jobben med denne hårette ambisjonen som vi har gravd oss godt ned i kompleksiteten til i denne samtalen her, er det av og til du savner det enklere livet som gründer som skulle lage verdens minste IoT-sensor i Disruptive Technologies? Jo, nå vil jeg si at det har vært et ekstremt tøft løp, det disruptive løpet også. Jeg tror det var en viss ironi i det Lars Jakob snakket om der. På utsiden så ser det jo ofte tilforlatelig enkelt ut, men det er tøft på innsiden, og sånn er det også i Teravera. Altså, vi har kjempet vanskelig å finne ut hvordan vi skal jobbe sammen med næringsliv, hvordan vi skal jobbe sammen med akademia. Og ja, jeg ønsker jo det innimellom. Men samtidig så synes jeg det er veldig motiverende å få til ting da. Jeg liker liksom det at en eller annen plan som var lagt, at de tingene leveres og blir til noe. Og særlig når man kan jobbe med noe som er fremtidsrettet og positivt for miljøet, så er det noe som motiverer meg. Tusen takk, Erik, for at du ble med på denne praten. Lykke til videre med alle prosjektene dine, og måtte du få mange gode lørdager innimellom slagene. Jo, mange takk dere. Takk for at jeg fikk delta. Du har hørt på Bærekraftseventyr med Jørgensen og Pedersen. Send e-post til eventyr@jorgensenpedersen.no for å stille spørsmål eller komme med forslag til tema for fremtidige episoder. Og besøk jorgensenpedersen.no for mer informasjon om denne podcast-serien. Okay. Derfra kan du også fortsette samtalen med oss i sosiale medier på Twitter, Facebook, LinkedIn, YouTube og andre steder.